Och detta är intressant, Nils Johan, för de hade en fantastisk 2006-säsong, disse herrene. 37 mål sig emellan, och så levererade de nästan tillsvarande i fjol. Ja, vi trodde jo ikke at de skulle klare å kopiere det. Alle sa det at de kanskje skårer opp imot 30, da må du være fornøyd. De havna godt over 30, og den statistikken er helt utrolig. De har stått bak 70% av Stabæks mål, og det har vært både imponerende at de har holdt seg skadefrie, men antageligvis har de også hatt litt tur. Og jeg mener at Stabæk-lag er veldig sårbare, spesielt for Nannskog-skada, men også Pål Gunnarsson-skada, for de har ikke erstatter i de posisjonene der. Det er grunnen til at vi tviler på om at Stabæk kommer så høyt på tabellen som de har vært de foregående år. Og vi har nå i to år sittet og vist eksempler på samarbeidet med Vegard Pål Gunnarsson og Daniel Nannskog, og det har vi tenkt å fortsette med. Ja, det har vi tenkt å fortsette med så lenge de er så suksessfulle og de får til dette her. Og dette her er et typisk eksempel vi skal se på nå. Pål Gunnarsson i dette typiske mellomrommet hvor han ligger her foran backfireren til motstanderen. Og der oppe ser vi da, der ligger Daniel Nannskog. Akkurat på innsida til å ikke være offside. Se hvordan han ligger og lurer og tråkker. Og akkurat når Gunnarsson rettvender seg, så stikker Nannskog, og så er det en del som tror at det er offside. Det er det ikke. Han er fantastisk til å time løpet av sine, og i linken da med Pål Gunnarsson. Her kontrer de på motstanderens corner. Dette målet husker vi fra i fjor. Nannskog starter fra inne i egen 16 meter. Igjen så er det timinga, og hvordan de forstår hverandre. Pål Gunnarsson og Nannskog som er imponerende. Pål Gunnarsson, god avslutter fra distanse, har fin tyngdeoverføring, er flink til å dra seg løs fra markering utenfor 16, og er en god avslutter. Mm. Og dette var de to som viste mest igjen i 2006, og så fylte de da på med et par til, slik at vi forrige sesong snakket om Firabanden, og Soomin Choi, en av de som inngår i den. Ja, jeg må si det var også en av de spillerne som virkelig imponerte i tippeligaen i fjor. Altså, han er kraftfull. Han er teknisk veldig god. Vi ser det her, hvordan han tar med seg ballen. Han er en blanding, hva skal jeg si for noe, av Patrick Vieira og en nesten noen ganger en 10-ari når han forserer seg forbi Fredrik Vinsnes her og bare legger ut til Nannskog. Her har vi et nytt eksempel hvor sterk han er. Se her, tar ned på låret, tar ballen med seg mellom to forsvarsspillere, og så bare banker den da inn i langhjørnet. En atlet og en ballartist i samme moment. Se på dette her. Tyngdeoverføring, tre mann rundt seg, se det rykket, et rykk til. Og så igjen en veldig sånn tydelig i avslutningen sin. Disse får jo den store oppmerksomheten, men Stabæks suksess bygger vel også på at Jønsson har klart å balansere dette laget godt? Ja, det synes jeg, for det blir mye snakk om Choi og Alansinho, Nannskog, Pål Gunnarsson. Men på midten så har de da også en Henning Hauger og en, ikke minst en Christian Keller, som ofte ligger her ute til høyre. I denne posisjonen her, men han ser vi ikke så mye fremover med. Jeg tror vi kommer til å se mye mer i år, at Keller kommer til å forlate og jobbe mye inn i banen for at de skal bruke Jon Inge Høyland opp langs kanten for å kunne fore da spissene med innlegg. Enten Høyland, eller også at Soomin Choi, det så vi en del eksempler på i fjor, kommer rundt på den siden der. Og det blir veldig interessant. Jeg vet de har trent mye på den kombinasjonen der. Det blir interessant å se hvor lykkes med det. Hvor mye innlegg de får. Jeg tror faktisk de kan lykkes ganske mye med det i spillet. Men så er spørsmålet, er Stabæk så veldig farlig på innlegg fra siden til Nannskog og Pål Gunnarsson? Er ikke mye bedre når de er smale og spiller disse stikkerne som vi så eksempler på innledningsvis? Jeg tror det. Jeg er ikke så sikker på at de får så mange ekstra mål av å komme mye rundt på høyre siden. Og skulle alt annet gå i stå, så er det jo bare å gi ballen til en halvannen meter høy brasilianer, og så skjer det noe. Ja, det er jo da kunstneren, artisten i laget, og han har altså så lavt tyngdepunkt og så flott tyngdeoverføring at han sender motspillere en vei, og så går den andre veien, og det gjorde han jo her også, så spiller han gjennom Nannskog til slutt. Jeg må jo si, når jeg så Alansinho første gang han kom til tippeligaen, tenkte jeg at han er for veik for tippeligaen, og det har jeg måttet bite i meg mange ganger. Det er fantastisk å se han spille fotball, og
Og det ingen, ingen norske spillere eller andre utlendinger som har dette repertoaret som Alansinho har. Det vel litt av svakheten han synes, det kanskje da avslutningen. Selv om vi her da ser at han skal score et mål etter at han elegant drar seg fri, og så skårer han da typisk med noe som så vanskelig at han skrur med yttersiden av foten. Her ser vi artisten igjen, her ser vi de nærbilde og god ballkontroll og god tyngdeoverføring. Og se på blikket hans, se hvor høyt han har hodet. Han orienterer seg hele tiden og ser medspillere samtidig som han har kontroll på ballen. Se her, det nesten som å drible 10 mann i en telefonkiosk. De andre vet ikke hvor han igjen, men Alansinho vet utmorket godt hvor han igjen og hvor han har ballen igjen. Her igjen, hodet løfter opp, tråkker på ballen, tyngdeoverføring igjen. Altså, det er så morsomt å se på. Jeg så glad for at tippeligaen har mulighet til å ha den type spillere. Det en ekstra dimensjon for norsk tippeliga. Og så har han fått juling i kamp etter kamp og reist seg igjen. Det jo enkelt av disse her artistene som ikke takler det. Ja, og han holder jo veldig sånn bra fokus. Sjelden du ser at han blir voldsomt sint, eller at han pådrar seg gule kort eller røde kort. Altså, han godtar altså, at han blir noen ganger tatt hardt, reiser seg opp igjen, og så han like god igjen etter 30 sekunder. Og hvis han rapper straffer til Nannskog, så blir det bråk. Det kanskje det verste han kan gjøre.